I det øyeblikket du ble født, så sto alle planetene i solsystemet i en viss posisjon. Så sånn som planeten Merkur styrer jo veldig mye kommunikasjon, for eksempel. Og så sto da planeten Merkur i en viss port når du ble født. Den porten har sine egenskaper. Da fikk jo du som baby et energiavtrykk av planeten Merkur i nøyaktig den porten, med de egenskapene i den porten, som gjør at du kommuniserer på en bestemt måte, som da står i kartet. Tonje Hov, velkommen skal du være. Tusen takk. Du er jo nå på besøk på mitt kontor, og vi skal snakke om human design. Fordi du er human design coach, og jeg oppdaget deg for et år siden, og det som var litt sånn tilfeldig ved det da, var at da hadde tre personer kommet til meg og snakket om human design. Har du oppdaget human design? Human design er det nye, det har endret mitt liv. Og så tenkte jeg, jeg må jo ha en lærer i mitt medlemskap som har en klasse om human design. Og så kommer vi på dette kvinnegründertreffet hos Hilde Kloppbakken, og jeg møter deg, og jeg bare kjenner at der er læreren innenfor human design. Og det er jo utrolig hvordan sånne synkronisiteter skjer når ting dukker opp i livene våre. Og jeg har lyst til å begynne med å spørre, hvorfor er du så opptatt av human design? Ja, altså for det første så har human design endret livet mitt totalt. Når jeg først fikk en oppskrift på hvordan jeg selv er som menneske, og når jeg fikk den her oppskriften og kunne lande i alle de her egenskapene som jeg tidligere hadde strittet veldig imot, og kjente at jeg vil ikke være sånn, jeg vil være sånn som den og den, for eksempel, et annet menneske som jeg så veldig opp til, og jobbet veldig for å bli annerledes enn det jeg egentlig var. Og så fikk jeg human design servert foran meg, fikk mitt kart foran meg, og kjente at, wow, jeg kan være sånn, jeg kan få lov til å være sånn som jeg har jobbet for å stritte imot i alle år. Og jeg kunne lærte meg da å se mine barn med et nytt blikk, og møte deres behov på en helt ny og annerledes måte, som bare kjente at, det her må jeg dele med resten av verden. Det var et sånt, det var ikke bare et ønske, det var en sånn indre drive at det er noe jeg bare må ha ut og hjelpe andre med. Ja, for du jobbet med noe helt annet for et år siden, ikke sant? Ja, jeg jobbet som forsikringsrådgiver og følte meg, altså det kan jo ikke få blitt mer forskjellig. Det er jo i hver sin ende av skalaen forsikringsrådgiver som er så firkantet yrke, så konservativt og så seriøst og ja, ikke noe alternativt ved det i det hele tatt. Og så oppdager jeg det her og kjenner at det er virkelig alt jeg har lyst til å gjøre. Så, ja. Altså, jeg synes det er så fascinerende når folk har en sånn transformasjon, fordi at jeg brenner sånn for at vi skal følge drømmer vårt kall. Men det er klart, det er jo ikke alltid vi vet hva kallet vårt var eller er, fordi at med deg så var det jo human design som du bare kjente, ikke sant, i hele kroppen at dette var riktig. Og når tiden er inne, så kommer jo også vår purpose, tror jeg. Og da handler det jo om å følge den, og det gjorde du. Og jeg blir også nysgjerrig på hvordan dette har endret dine relasjoner, altså i forhold til da å anvende human design som et verktøy. Det endret ekstremt mye, fordi jeg fikk en så dypere forståelse for forskjellene. For tidligere, det her er jo sånn hardt og brutalt å si, men tidligere så tenkte jeg at alle skulle være sånn som meg. At det var måten jeg var på, det var liksom, det var min sannhet, og det var riktig for meg. Og når jeg da oppdaget at, oi shit, vi er jo så forskjellige, det er ikke sånn at alle har jevn tilgang på energi, at alle skal jobbe jevnt og trutt og jevnt og trutt. Vi er forskjellige. Og da fikk jeg det var en sånn øyeåpner når jeg forsto at min datter har ikke den jevne tilgangen på energi som sønnen min og jeg har. Og jeg kunne slutte å pushe henne til å skulle gjøre mer enn det hun faktisk hadde energi til. Og det gjorde jo at hele jenta ble vi fikk en helt annen relasjon. For vi hadde stått litt sånn her, og vært litt sånn,
kan du begynne å gjøre litt mer, kan du slutte å ligge på sofaen, og så hadde egentlig ikke hun energi til det, så ble vi stående, og det ble en veldig dårlig kommunikasjon mellom oss. Og så oppdaget jeg det her, og at jeg kunne møte henne på en helt annen måte, og vi har jo bare fått det fantastiske forholdet etter jeg oppdaget det her systemet. Og jeg jo veldig spent fordi at du skal gi meg mitt kart, da, i løpet av denne samtalen, og da skal vi gå virkelig i dybden av det. Og jeg tror også på at når vi blir bedre kjent med oss selv, så kan vi også bli bedre kjent med andre. Og du inne på noe viktig, fordi at ofte så tenker vi, ja, men ser du ikke det jeg ser? Og så glemmer vi at vi har faktisk helt forskjellig virkelighetsoppfatning. Vi ser virkeligheten helt forskjellig, og jeg aner ikke hvordan du ser virkeligheten, du aner ikke hvordan jeg ser den. Og når vi har den forståelsen og den aksepten, så er det mye lettere å ha aksept for alle fargene i verden som finnes og skal finnes. Og så har jeg jo lyst til å må gi litt egen reklame her, fordi at jeg synes din klasse da, i Wisdom from North medlemskap er helt fantastisk. Du er da hovedlærer i september, og medlemmen har fått klassen din, og den vil jo ligge der for alltid for nye medlemmer som har lyst til å bli med oss også. Kan ikke du dele litt om den masterklassen du lagde da om human design til Wisdom from North medlemskap? Ja, der har jeg jo delt en god innføring i alle energitypene, og hvordan de ulike energitypene fungerer. Jeg har også knyttet det den klassen til litt verktøy man kan bruke, både i forhold til affirmasjoner, i forhold til krystaller som støtter energien til de ulike energitypene, og også da eteriske oljer som hjelper å beskytte energien i alle energisenterne i kroppen. Og de energisenterne vi har i kroppen som står i Human Design-kartet stammer fra chakrasystemet. Så det er jo gå litt på det samme som chakrene. Så her blir det både teori, hvordan din energitype er, og også da praktiske verktøy som passer da min profil da veldig godt faktisk. Det å både gi litt teori og også det litt praktiske verktøy. Så for dere som er interessert, bli med oss i medlemskapet, og da finner du også link til at du kan finne din type. Og vi skal jo snart gå litt inn i min type, men for de som er helt nye til human design og ikke skjønner en døyt av hva vi snakker om nå, hva er human design? Ja, det er jo et veldig sammensatt system som er satt sammen av både moderne vitenskap og gammel visdom. Så det stammer fra blant annet astrologi, chakrasystemet som jeg nevnte, kabbala og I Ching, og kvantefysikk, som er da mer moderne, og genetikk. Så det går så i dybden. Du får et sånt komplett system som gir deg ditt unike blueprint. Men det er jo sånn du er skapt. Og så har du jo blitt pakket rundt masse forskjellige overbevisninger som du selv har skapt, og som samfunnet har skapt, og som går i arv, og som foreldre har skapt. Så det er ikke sikkert at det er veldig mange som ikke kjenner seg helt igjen i det kartet, fordi at de tror at de er på en litt annen måte. Så det her kan jo være da en litt heftig prosess, og så begynne å prelle av at, oi, det her tilhørte jo egentlig ikke meg. Det her var en overbevisning eller en gammel verdi som tilhørte mamma og bestemor, og kanskje til og med oldemor, og som da bare har gått i generasjoner, og i vår familie så er det sånn. Men det er jo ikke sikkert det er din sannhet for det. Så det er det som er så spennende med det her systemet, at du får faktisk et kart på akkurat en bruksanvisning på akkurat hvordan du er skapt som menneske. Og så jobber man seg lag for lag da, for å komme inn til den kjernen og kvitte seg med alle de tingene som ikke er sine egne. Altså, så det betyr egentlig at det er et kart over hvordan du var da, i din renhet, pureness, når du ble født? Ja, helt riktig. Det er akkurat det barnet som er skapt til verden. Og så er det, vi blir som en sånn sommerfuglpuppe etter hvert, fordi vi blir pakket rundt alle de her lagene. Og så for at du da som voksen skal få blomstre, eller få lov til å brette ut de her sommerfuglvingene og bli den sommerfuglen du faktisk er, så må du begynne å ta av alle de her tingene som ikke tilhører deg selv.
Og dette klinger så innmari, fordi at det synes jeg henger sammen med alle mulige andre, eller veldig mange spirituelle teachinger da. Mm-hmm. Dette her med å komme tilbake til essensen av den du er. Altså før vi fikk disse troene på at jeg ikke god nok, jeg må settle for less, alle disse usannhetene vi har laget for oss selv, kanskje jeg bare skal... ja, ikke tro at jeg er noe, ikke sant, janteloven og alle disse tingene, og da komme tilbake til det som er vår naturlige essens, da. Og dette er jo da et veldig godt verktøy til det. Men det er jo noen typer her. Mm-hmm. Det er fire energityper, er det det du kaller det? Stemmer, det er fire rene energityper, og så er det en som er en kombinasjon av to. Mm. Ja. Så det er, og energitypene er det man snakker om aller først, når man begynner å studere human design, så er det, og det er det du ser i sosiale medier som er snakket aller mest om, og det er fordi det er det som folk kjenner seg veldig fort igjen i. Og så er det også viktig å si da, at energitypen din, den beskriver egentlig bare hva du er her for å bruke energien din på, eller hvordan du skal bruke energien din på best mulig vis. Sånn at det er bare en bitte, bitte liten brikke, men det er en brikke som får veldig stor plass i sosiale medier. Så det er bare en bitteliten brikke av det, men den er utrolig fin å begynne med, for det er mange ting som lander, bare man blir kjent med den. Og det er på en måte ingen grense for hvor dypt du kan gå, eller? Og det er ingen grense for hvor dypt du kan gå. Det er et veldig dypt system, så det, min lærer, Terje Holte, som har lært meg en del om human design, han har studert det her systemet i 20 år, og han lærer fortsatt noe nytt. Men er dette kanalisert materiale, eller hvor kommer det fra? Ja, det stemmer. Det er kanalisert i 1987. Så det er en mann som heter Robert Allen Krakauer, som kanaliserte det systemet på øya Ibiza. Og senere så kalte han seg for Ra Uruhu, så det kan hende han er mer kjent da, for det navnet. Fordi når han kanaliserte det her systemet, så møtte jo han veldig mye motstand, selvfølgelig. Det er et ganske sjokkerende system som han da plutselig delte med verden. Så han endret navnet sitt til Ra Uruhu. Og han kanaliserte hele systemet og brukte hele resten av sitt liv på å utvikle det han hadde kanalisert. Ja, fordi man kan jo tenke fire typer, altså det blir veldig generelt. Så fortell litt mer om, fordi dette er jo et kart, og man må nesten se det visuelt for å forstå det, og dere kan jo selvfølgelig få en reading hos Tonje, eller se klassen i medlemskapet. Ja, så fortell litt hvordan går det dypt, hvorfor går det dypt? Ja, det var et bra spørsmål. Jo, grunnen til at det går dypt, det er at energitypen din, det er jo det første man ser på. Mm-hmm. Men så, i det øyeblikket du ble født, så sto alle planetene i solsystemet i en viss posisjon. Og så har alle de ulike planetene i solsystemet har sine egenskaper. Så sånn som planeten Merkur styrer jo veldig mye kommunikasjon, for eksempel. Og så sto da planeten Merkur i en viss port når du ble født, som den porten har sine egenskaper, og da sendte da, det her går jo på kvantefysikk, sant? Så da fikk jo du som baby et energiavtrykk av planeten Merkur i nøyaktig den porten, med de egenskapene i den porten, som gjør at du kommuniserer på en bestemt måte, som da står i kartet. Og sånn gjelder jo alle planetene, står jo i ulike posisjoner, har ulike tematikker, og gjennom da de her ulike portene så fikk du nøyaktig ditt blueprint. Og gjennom genetikken så sto jo da planetene plassert på en viss måte cirka 3 måneder før du ble født, og det er egenskapet som ligger mer i underbevisstheten din, som da ga deg det energiavtrykket cirka 3 måneder før du ble født. Så når man ser i det her kartet, så ser man at det er 2 søyler med både symboler og tall nedover på hver side av kartet, som da er akkurat de her portene, hvordan planetene sto i det øyeblikket du ble født. Og her går det veldig, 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 veldig dypt. Så i tillegg til at det sto i en viss port, så er det også noen, jeg kaller det nesten for en sekundvise, for bak portene så står det også et tall, som gjør at
den porten får nøyaktig den essensen. Så at, når jeg snakker om det her nå, så kan jo det virke veldig, veldig voldsomt når man ikke vet så mye om det. Men det er jo også en forklaring på hvorfor det går så dypt som det det gjør. Så, og hvorfor man da faktisk 20 år etter at man begynte å studere systemet, fortsatt lærer noe nytt. Ja. Mm. Og så må jeg da stille et skeptisk spørsmål. Altså, hva om du og jeg var født på eksakt samme dato, eksakt samme by, samme sykehus, samme minutt? Mm-hmm. Og da vil jo vi ha nøyaktig samme uttrykk, men så har vi forskjellig genetikk. Sånn at det er det som skiller da de to søylene, hvor den ene søylen kommer fra genetikken, og den andre søylen kommer fra akkurat det øyeblikket vi ble født. Så de egenskapene vi får i det minuttet vi blir født, det vil være likt. Mm. Mens da, det som kommer fra genetikken, kan jo da være mer ulikt. Og så må jeg kaste inn sjelen da. Ja. Det er jo veldig mye mer til bildet, for jeg tenker, karmiske liv, past lives, sjeloppgave, hva du planla før du blir født. Ja. Men det er kanskje en annen dimensjon, selv om det sikkert går litt inn i hverandre også. Ja, altså det, der er det den siden som kommer fra genetikken, der kan man også vinkle det til tidligere liv, faktisk. Så litt interessant greie der var jo med min egen profil, som jeg har en ener i det som heter min profil, og det vil si at jeg er veldig sånn student som liker å studere ting til dybden, og som kan bli en veldig, veldig dyktig lærer. Mm. Og så hadde jeg en reading med Lili Bendris, hvor hun gikk tilbake i mine tidligere liv, og så sier hun, uten at hun visste noen ting om mitt human design kart, så sier hun, du har vært lærer i veldig mange av dine tidligere liv. Så bare, ja, det var den der enerprofilen som jeg da har på min, som kommer fra min genetikk da. Mm. Hva er det som har på en måte overrasket deg mest i, som et resultat eller innsikter folk har fått som har oppdaget human design som du har jobbet med da? Jeg tror det er de som tilhører den gruppe mennesker som ikke har den jevne tilgangen på energi, for vi er av de 5 energitypene, så er det generator som har ca. 70% av verdens befolkning er generatortype. Mm. Og de 30% som da ikke er generator, de har ikke den jevne tilgangen på energi. De kan ha mye energi i korte perioder, og så trenger de egentlig veldig, veldig mye hvile. Og de sier at de føler at de alltid har vært så annerledes enn alle andre. At de har presset seg selv, selv om energien ikke har vært der, så har de presset seg selv veldig. Og så når de oppdager da at, jeg har ikke jevn tilgang på energi. Jeg har kjent det hele livet, jeg har ikke det. Men så har jeg presset kroppen min, fordi samfunnet og foreldre og generasjoner tilbake i tid har jobbet. Og så kan de endelig lande i at, jeg skal faktisk være annerledes, jeg skal ikke passe inn i den der normen som samfunnet har skapt. Og jeg tror det gjør den store forskjellen, det er å forstå mer av oss selv. For ofte har jeg brukt et engelsk uttrykk, men kjent at hvorfor er jeg sånn? Jeg forstår det ikke. Altså, hvorfor gjør jeg sånn? Hvorfor blir jeg trigget av det? Eller hvorfor er jeg så emosjonell? Og så må jeg innrømme at du sendte meg kartet rett før du skulle komme til meg, og så sto det noe med emosjonell, og jeg bare, ja, I know. Dette blir veldig bra å ta med til familien, kjenner jeg. Så jeg kan si, vet du, det er bare sånn jeg er født. Ja. Det er det. Ja. Men apropos, kanskje vi skal dive inn. Så nå skal altså Tonje gi meg en, hva skal vi kalle dette? Reading eller lesning, eller hva? Ja, altså noen sier reading, noen sier coaching, du kan si lesning. Ja. Ja. Det er mange, det er samme, bruk det ordet som passer deg best, tenker jeg. Ja, ja. Jeg er vant til reading, en lesning, sånn at dere også kan forstå hvordan dette her fungerer som et eksempel. Så hva gjør vi da, Tonje? Ja, altså nå har jo jeg kartet ditt foran meg her, og det jeg ser i forhold til kartet ditt, det er jo, vi kan jo sånn begynne da med det som energitypen din, som er generator. Og en generator har veldig jevn tilgang på energi, er en sånn skikkelig arbeidshest,
som liker å jobbe, liker å bruke kroppen og være i aktivitet, og som trenger å være i aktivitet for å sove godt på natta. Jo mindre fysisk arbeid en generator gjør, jo mer sånn, sliten blir de ofte. Men det handler om å bruke energien på riktig måte. Og det der mange generatorer gjør en liten, liten feil, da, fordi de tror at livet skal være hardt, livet skal være jobb og slit, og du skal måtte jobbe og streve for å få penger, for eksempel. Var dette de 70% eller de 30? Det de 70. Ja, ja, så er det gemene hop. Stemmer, ja. Men så jo da generatorene delt i to, så det en ren generatortype som du og så cirka halvparten av generatortypene, det som heter Manifesting Generator, som da en kombinasjon av manifestor og generator. Men du da den rene generatortypen. Mm. Og når, som generator så det veldig fort gjort å så kjenne, også som du som har da en definert rot, altså rotsenteret ditt definert, det vil si at det aktivt. Og når du har et definert rotsenter, så kan du kjenne på et sånt veldig sånn press til å måtte svare med en gang noen stiller et spørsmål. Mm. Og det gjør at ofte så vil generatorer svare ja til masse ting som de egentlig vanligvis ville svart nei til. Som de kjenner at nei, det her har jeg ikke lyst til. Og så hører du bare deg selv si ja. Mm. Interessant. Ja. Det kan jeg kjenne litt på når jeg får mye henvendelser. Ja. Litt vanskelig å si nei. Ja. Mm-hmm. Og det som skjer da, at når du svarer ja til noe som kroppen din og den indre visdommen din sier at nei, Annike, det her vil, det har jeg ikke lyst til, det har jeg ikke energi til, jeg har ikke lyst til å bruke min energi på det her, så vil den energien som du egentlig har veldig jevn tilgang til, bare dreneres. Oi. Mm-hmm. Så det burde jeg være mer bevisst på? Det burde du være mer bevisst på. Mm-hmm. Og når du da skal svare ja til et menneske, til et, når du, som du sier, du får mye henvendelser, generatoren har en enorm tiltrekkende aura, så de henvendelsene vil antagelig alltid komme, fordi at du et menneske som mange ønsker å invitere inn i livet sitt. Men det betyr ikke at du skal svare ja på alle de invitasjonene. Mm. Mm. Dette generelt nå for alle generatorer? Ja. Mm. Ja, for alle energityper har ulik type aura, og alle generatortypene har veldig tiltrekkende aura. De kan klare da å sitte i sosiale settinger og få alle til å føle seg inkludert. Mm. Mm. Fordi de evner å se mange mennesker på en gang. Mm. Den kan jeg kjenne meg igjen i, at jeg føler at jeg har sånn ansvar for alle som i rommet. Så jeg sitter ofte og ser, har den det bra, har den det bra? Mm. Og så over til dette emosjonelle. Ja, det spennende. Ja. Ja, emosjonell autoritet heter det du har. Du emosjonell generator. Og når du da emosjonell, så det dine emosjoner som skal styre valget du tar. Ja, det det, ja. Så jeg skal ikke bruke logikken så mye, men wow. Ja, men så bra da. Det var jo en lettelse. Det en lettelse på en måte, ja. Og så det viktig da, fordi for den klarheten, ved å få det tydelige ja eller nei som du da skal få, det vil ikke komme når du på toppen av den følelsesbølga, når du kjempeglad og bare kan klare alt i hele verden, og bare ja, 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 nå jeg så klar, og det klart det at det her skal vi gjøre. Eller når du da i den der litt sånn low state, og kjenner at, åh, nei, nå skal jeg bare si opp alt, og skal jeg bare selge huset mitt og flytte til Bahamas, og så skal jeg lokke meg inn i en bungalow og bo der. Den følelsen kan man jo også ha noen ganger når man på den her skikkelig lave emosjonelle bølga. Og da finner du ikke klarheten før du da har kommet deg gjennom de bølgene. Sånn at det å sove på saken, det å vente med å svare til den bølga har roet seg ned,
Det er da du vil finne det svaret, og du kjenner at det, du har lyst, hvis det er en ting du får et forespørsel om, og kjenner at ja, det her har jeg lyst til. Og så venter du til dagen etter, og så kjenner du den samme passion for det, den oppgaven, eller det samarbeidet, eller hva det måtte være, dagen etter, og det går noen dager til, og du bare kjenner at åh, det kjenner fortsatt at det her er virkelig så riktig, da er det riktig. Da har du kjent på den her emosjonelle bølga over en lengre periode, og da kan du stole på at den der passion virkelig er riktig. Da. Så i motsetning da til andre typer, så skal jeg sove på det, selv om jeg har en sånn klar følelse. Ja. Ja, det er veldig, veldig lurt, fordi når du, hvis du svarer for tidlig, fordi det kan hende du har lyst til, og det høres kjempekult ut og kjempespennende ut, men hvis du svarer ja på den der høye bølga, for mange ganger, så til slutt så sitter du der med alt for mange baller i lufta som du skal jonglere samtidig, og så klarer du kanskje ikke å fullføre alle, kanskje angrer du på at, ah, nei, hvorfor sa jeg ja til den hytteturen, jeg har jo ikke egentlig tid til det, selv om du kanskje hadde lyst til det, så kan det hende at du verken har tid, eller det kan jo ha med økonomi å gjøre, det er mange ting som kan spille inn, selv om lysta er der. Mm. Mm. Hva var det andre ting som... Du ble overrasket over i mitt chart. Ja, du har en kanal som går, det er en individuell kanal. Kanaler er jo da alle de her strekene som går gjennom alle trekanter og firkanter inn i kartet. Og de trekantene og firkantene heter energisenter, og så har du da kanaler som er de strekene som kobler de sammen. Og du har da en kanal som handler om det å forstå de universelle lovene. No kidding! Ja. Det er jo helt utrolig at det er i kartet. Ja, ja, det er kjempegøy, kjempegøy. Satt med det i sted og tenkte bare yes. Og det er også en kanal som handler om å klare å formidle det på en enkel og forståelig måte for andre. Og som trenger å stole på den her indre visdommen, når det er ting som du bare kjenner at jeg kan ikke forklare det, det er ikke logisk, som du sa i sted, det finnes ikke noe logikk i det her, det er ikke noe som har blitt erfart igjen og igjen og igjen som kan bevises, men jeg bare vet at det her stemmer. Jeg kjenner det inni meg at det her, den tanken, den måten å forstå ting på, det er riktig. Og da evner du også da med denne kanalen å formidle det til andre på en forståelig måte, sånn at andre forstår det du har forstått. Det gir jo veldig mening. Det er jo det jeg gjør. Wow. Kult. Juicy. Det er så kult. Er det noe med om kjærligheten der? Å ja, det er det. Og det som er veldig interessant med deg, du har alle energisenterne i kartet ditt er definert, bortsett fra det senteret som heter G-senteret. Og det er der identiteten sitter, kjærlighet og retningen i livet. Og det er helt åpent, og det vil si at du er kjempemottakelig for å ta imot og gi kjærlighet på mange forskjellige måter. Du kan gjøre det på veldig mange ulike måter. Du har ikke en sånn spesifikk måte å gjøre det på, men du kan se kjærlighet med mange forskjellige briller. Da. Og det samme gjelder da identiteter. Så jeg tenkte på deg med din bakgrunn som skuespiller, hvordan du da har klart å sette deg inn i andre identiteter i de ulike rollene du har spilt. Så det er veldig typisk da for når du har det her G-senteret helt åpent, at du da kan klare å kopiere veldig mye identiteter. Kult! Ja. Er det, nå vet jeg ikke om du har noe mer å si om meg, da må du bare komme med det, men er det noe skjebne-element i human design? Ja, altså det er jo livsoppgave. Du kan jo finne din livsoppgave i human design-kartet ditt. Ja, du kan det. Ja, det er noe som kalles inkarnasjonskors. Og det er jo det du er satt på jorda til å gjøre. Og det er mange som da tror at det er knyttet til at det er det du skal jobbe med, og det er det ikke nødvendigvis. Men det er jo på en måte det som vil bli ditt fotavtrykk når du forlater denne planeten,
eller denne, ja. Så det ikke nødvendigvis knyttet til at det her det du skal jobbe med, men det det du skapt for å, ja, for å sette ditt litt fotavtrykk på jorda. Mm. Ja, og ble ikke det nettopp vist i mitt kart egentlig, min livsoppgave nå med å uttrykke og formidle universell kunnskap? Ja, det er jo på en måte, det en veldig sterk egenskap som du har i ditt kart, og så har du også en... går det også litt på, i din livsoppgave, så går det også på det å perfeksjonere, og finne litt her, hva det som, hvordan kan vi gjøre ting for å få det enda litt bedre? Og det jo litt interessant med medlemsportalen din også, for du ønsker jo å løfte den. Og når du jobber hele veien, så ønsker du å løfte deg, sånn at det blir enda litt bedre og enda litt bedre. Og du også en, det som også ligger i dine livsoppgaver, handler om å bygge relasjoner. Så det veldig interessant da. Ja, jeg knytter veldig mange mennesker sammen stadig, tror jeg. Og det litt gøy, for jeg vet jo ikke ringvirkningene egentlig av Wisdom from North, men jeg hører plutselig at vi møtte sånn og sånn gjennom det, og jeg tok kontakt med den læreren. Og det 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 beste jeg vet, når sånt skjer. Tusen takk for reading, ja. Eller lesning, Tonje. Veldig spennende. Du startet litt med å fortelle at dette har endret ditt liv. Har du lyst til å dele litt mer om på en måte hvordan livet så ut før? For jeg vet at du, som mange andre av oss, har slitt med selvkjærlighet. Og kan du fortelle litt mer om hvordan konkret Human Design hjalp deg å få mer selvkjærlighet? Ja, det kan jeg. Det har, altså før jeg ble kjent med Human Design, så jeg pleier å beskrive det som at min selvkjærlighet lå under skosålene. Jeg lå drev og trykket på det. Jeg tråkket på min egen selvfølelse og selvtillit og selvkjærlighet. Og var kjempegod på det å trykke meg selv ned i gjørma, inni her. Men sånn utad for å prøve å holde litt den maska, så kunne jeg være veldig litt sånn dominerende. Kunne du? Ja. Jeg kunne være veldig sånn selvhevdende, at jeg skulle prøve å bevise min verdi gjennom å bevise at jeg fikk til ting, for eksempel. Og jeg har forandret meg veldig fra jeg var 30 og til nå, så jeg egentlig veldig forskjellig. Veldig forskjellige mennesker. Så det gjorde at jeg hadde en sånn evig indre kamp, fordi når jeg da hadde vært i sosiale settinger, for eksempel, og kom hjem, så fikk jeg en dårlig samvittighet. Nå liksom prøvde jeg å gjøre meg selv bedre enn det jeg egentlig var. Du følte deg ikke ekte? Nei, jeg gjorde ikke det. Og så jeg ikke det da, at jeg ikke var helt ekte, men jeg ser det jo veldig tydelig nå. At jeg, det å få, kanskje prøve å tiltrekke meg mennesker, eller forføre mennesker for å bli forført, det en skyggeside som ligger i min profil, og det har jeg jo sett nå. Og når jeg da så den skyggesiden, at jeg fikk det svart på hvitt, at det her en skyggeside, så selv om jeg hadde kjent den skyggesiden, så ble det sånn, ja, vet du hva, det helt riktig. Det en skyggeside. Og nå, hvis jeg kjenner at den kommer snikende, da jo det et tegn på at jeg i ubalanse på en eller annen måte. Så da kan jeg ta det og reflektere over det, at oi, hva det som du prøver å oppnå her nå? Og så gjør det at jeg kan klare å lage den balansen, sånn at jeg får komme mer aligned med meg selv. Måtte jeg bruke et engelsk ord? Ja, vi har ikke et godt ord for align, altså i samhørighet eller hva. Og det jo mange av disse spirit-ordene på en måte, som vi har på engelsk, ikke på norsk, og da må det bare bli sånn. Men det jo en gryende bevissthet rundt dette her, og jeg synes human design et sånn verktøy som kan bygge litt broer da. For som du sier, det henger jo sammen med kvantefysikk også, og det ikke sånn ymerspirituelt heller, så jeg tror mange kan tiltrekkes det, og jeg tenkte akkurat på menn da, og din mann, det sånn at nå hele familien din human designed? Nei, langt ifra.
Ikke sant? Langt ifra. Og det jo også veldig interessant, fordi jeg har jo alltid, jeg ser det jo også litt i kartet, at jeg har mye individuelle kanaler i mitt kart. Det vil si at jeg trenger å gjøre ting på min egen måte. Jeg har alltid trengt å gjøre ting på min måte, og aldri tenkt veldig sånn der logisk, og det er som skolesystem og sånn, der har jeg veldig, veldig lite aktiveringer i den her logiske delen av kartet. Og så ser jeg da på min store søster, som da utdannet lærer, og som har liksom utdanning på utdanning på utdanning, som har mye mer da i det her logiske. Og så kommer jeg som en sånn liten svart får i familien, og skal gjøre ting på min egen måte, og hopper ut i det ukjente, og bare har behov for å være liksom mye mer unik, da. Og vise den unikheten, og gjennom å vise den unikheten, så kan jo jeg inspirere andre mennesker, og gi empowerment til andre. Så det jo det jeg skapt til å gjøre. Og det har jeg jo skjønt mye mer nå, at det å tviholde på det logiske, det ikke noe for meg. Og det jo ofte sånn at de svarte fårene har det morsomst. Ja. Så bli med i gjengen av de svarte får. Tonje, du skal også komme ut med bok. Hvordan ble den til? Hva handler den om? Ja, det var en liten reise. For når jeg begynte å skrive den boka, så hadde jeg tenkt at den skulle handle om foreldre og barn. Og underveis i prosessen her så ble det faktisk da til en bok for parforholdet. Og det var litt for å starte med det mest, litt sånn med fundamentet i familien. Så ville vi starte med parforholdet. Så kanskje det kommer en bok til. Det jo ikke helt umulig at det kommer en til. Men den her heter da Stjernestøv for parforholdet. Og en bok som handler om hvordan du kan først bli kjent med deg selv. Det kjempeviktig, apropos egenkjærlighet, selvkjærlighet. Altså gjennom human design? Gjennom human design, ja. Så ved å bruke human design, så kan du da først bli kjent med deg selv, dine egne gavesider og dine egne skyggesider, og så gå videre med å bli kjent med partneren din, og i siste del av boka så flettes da de to kartene sammen, for når du legger to human design-kart oppå hverandre, så skjer det noe helt magisk da, så plutselig knyttes kanalene sammen, og så blir det en helt annen dynamikk når man setter to kart sammen. Det sånn at man kan da teste ut om hvor godt man passer sammen, egentlig? Ja. Litt skummelt, kanskje? Ja, altså du kan se hvor dere utfyller hverandre, hvor dere potensielt kan provosere hverandre, hva som deres styrker, og hva som deres bare utfordringer. Sånn at du vil aldri kunne sette to kart sammen og si at det her vil aldri fungere. Men du vil kunne se større og mindre utfordringer når du setter to kart sammen. Det kan du. Og dette har du og mannen din gjort? Hva sa du? Dette har du og mannen din gjort? Du vet hva? Mannen min, han ikke veldig interessert i det her. Han har veldig mye sånn logisk i sitt kart. Og han støtter meg fullt ut i det jeg gjør, men så begynner han sånn, spør han litt sånn innimellom nå, så begynner han å spørre litt og litt, og bli litt og litt mer sånn interessert i hvem energitype egentlig jeg, fikk jeg spørsmål om her om dagen. Men jeg lærer jo veldig mye om han. Og fordi jeg lærer mye om han, så kan jo jeg møte han på et helt annet måte. Og når jeg møter han på en ny måte, så møter jo han plutselig meg også. På en ny måte. Så det jo viktig å si at selv om kanskje partneren din ikke interessert i det her, så vil du også få veldig mye ut av den boka, fordi du skjønner deg selv bedre, og du skjønner partneren bedre. Og den kommer da i september, etter hva jeg forstår. Det stemmer. Tonje, veldig hyggelig å ha deg på besøk. Det er tre spørsmål jeg stiller av og til mine gjester. Hva lykke for deg? Det var et stort spørsmål. Du vet hva, lykke for meg, det henger veldig sammen med frihetsfølelse. Så det å føle at jeg fri til å være åpen,
det at jeg føler meg fri til å gå min egen vei, det er et veldig, veldig viktig ord for meg når det gjelder det å være lykkelig. Og så synes jeg også lykke er liksom en følelse som skal komme som sånn der, det er litt sånn krydre. Det er litt sånn stjernestøve da, i hverdagen. Og som da er en følelse som man har litt sånn innimellom, og som da gjør at man kanskje har de der lykkelige øyeblikka å se tilbake på, og ja, det er det. Men frihetsfølelse er absolutt det jeg knytter mest til ordet lykke. Mm. Og hva er selvkjærlighet for deg? Du vet, det verste er at frihet er så stort ord for meg, så det er, men selvkjærlighet er å føle seg trygg på på å være den man faktisk er, og så lytte til den indre stemmen, og la den indre stemmen få veilede meg til å ta valg, selv om, som du sa i stad, huet, det sier noe helt annet, at hodet bare har lyst til å tenke at du må gjøre sånn og sånn, fordi det er mest fornuftig. Men når du da lytter til hva den indre stemmen sier, det er virkelig selvkjærlighet for meg. Mm. Og hva er meningen med livet fra ditt perspektiv? Meningen med livet for meg er å se at andre mennesker kan kjenne på akkurat det jeg har kjent på når det gjelder human design, og det å bli kjent med hvem de faktisk er. Det å hjelpe andre til å oppleve den her gode relasjonen til sine nærmeste, og ikke minst den gode relasjonen til seg selv. Det er virkelig meningsfylt for meg. Kjempespennende å prate med deg. Og folk kan da finne deg på tonjehoff.no. Det er også på sosiale medier, så heter jeg også tonjehoff.no. Eller nettsiden min heter det. Mm. For dere som også er interessert i denne masterklassen til Tonje, så finner dere den på wisdomfromnorth.no/medlemskap. Tusen takk for besøk, og masse lykke til videre. Tusen takk for at jeg fikk komme. Sto maliata.